Vi skal se mer på grunnleggende virkemåte til datamaskiner. I denne videoen skal vi introdusere en hypotetisk eller tenkt maskin som nok er for enkel til å være noe nyttig i virkeligheten, men som illustrerer de viktigste poengene i starten av kurset. Før vi gjør det, la oss kikke litt på noen begreper, så vi er enige om hvordan vi skal bruke dem. Tre komponenter som er viktige i alle datasystem, det er prosessor, minne og buss. Det er tre komponenter som sammen bestemmer mye av ytelsen på datasystemene, og det å forstå hvordan de samvirker er viktig. Ofte kaller vi prosessoren for CPU, i hvert fall skriver vi ofte CPU fordi det er kortere. Minne kaller vi ofte primærminne, det er det som er egentlig navnet. Enkelte kaller vi det bare for RAM også, og siden skal vi se at aller meste av minne består av RAM. Bus er rett og slett ledninger som overfører bitmønster mellom komponentene i datamaskinen. Viktigste delen av en prosessor det er registrene og ALU-en. ALU står for aritmetisk logisk enhet, og det er den som utfører de matematiske operasjonene, altså aritmetisk, og de logiske operasjonene. Logiske operasjoner er ulike former for sammenligning. Sjekke om to tall er like hverandre, om et tall er større enn null. Ja, det er mange måter å sammenligne på. Viktige begreper i forbindelse med minne er lokasjon og adresse. Lokasjon er altså rom, et sted i minne der vi kan lagre et bitmønster. Og alle de her lokasjonene, de gis hver sin adresse. Moderne minne er stort, består av mange millioner lokasjoner. Lagerkapasiteten angis i gigabyte, altså antall byte som kan lagres. Kikker vi på registrene, så er det tre register som er viktige for å forstå virkemåten. Programtelleren, som holder rede på hvor langt vi har kommet i programmet vårt. Instruksjonsregisteret, der vi legger instruksjonene når vi skal til å utføre dem. Og så har vi en eller flere dataregistre der vi plasserer data. De aller fleste systemer har et register som kalles AC eller akkumulator. Men alle systemer har mye mer enn ett dataregister. Med hjelp av prosessoren, minne og bussen så kan vi gjennomføre instruksjonssykluser. En instruksjonssyklus, den henter en instruksjon. Den forbindelse må vi huske på å oppgradere, må vi huske på å inkrementere programtelleren, og deretter utføre den. Når den er ferdig med å utføre en instruksjon, så henter den neste. Og sånn fortsetter helt til programmet er ferdig. Det finnes mange forskjellige instruksjoner. Vanligvis så deler vi dem opp i tre typer. Det vi vanligvis tenker på som instruksjon, det er en instruksjon som bruker ALU-en til å utføre en eller annen form for beregning på noen data. Den kan legge sammen to tall, subtrahere dem, eller sammenligne dem på forskjellig vis. Det er eksempler på dataprosessering. Men det finnes også andre typer instruksjoner. Dataoverføring, den flytter på data. Kopierer for eksempel fra minne over et register eller andre veien. Og så finnes det noen instruksjoner som brukes til programkontroll. Hvis man har programmert litt, så vet man at man kan hoppe i programmene. Man kan lage betinget hopp, som hopper hvis en betingelse er sann, eller ubetinget hopp, for eksempel hopp til en funksjon, en subrutine. For å få til det, så trenger man instruksjoner som går bort ifra denne sekvensielle gjennomføringen av instruksjonene. Vanligvis så finner vi neste instruksjon i neste adresse, men hvis vi ikke ønsker å hente en instruksjon, vi ønsker å hoppe til en helt annen plass i minnet, så bruker vi instruksjoner for programkontroll.